Jeg er Ida, og dette er Idas fristelser. Hvis ikke du er sulten, så blir du sulten da. Så gir rosmarinen opp av. Det er et fersk bringebær på toppen, og så var den ferdig. Så det er forskningen som gjør hele denne kaken. Den er kjempegod. Idas fristelser, premiere mandag klokken 19 på TV3 Play.no og TV6.